folkens. Jeg er så stolt av dere. Dette her er gravejournalistikk på sitt aller beste. Etter å ha samarbeidet med hundrevis av journalister og gransket millioner av dokumenter, er vi de første som kaster lys på denne saken her i Norge. Og vi har faen meg offret mye. Fredriksen, jeg vet dette har gått hardt utover familielivet ditt. Men responsen og engasjementet fra leserne er ulikt noe annet vi har vært med på. For folket kan stole på at vi, demokratiets vaktbikkjer, våger å skape ekte forandring i samfunnet. Er det faen meg slike saker som dette som gjør jobben verdt det, eller hva? Åh! Det kommer i buksen. Hei!